igjen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her mat på lørdag. Vi i et nytt kjøkken. Det fordi at vi låner leiligheten til Kine og Moi mens de i London, fordi at de har en stekeovn som fungerer. Og vi vil gjerne dele den oppskriften her med dere. Oppskrift og oppskrift, det å sette sammen to ting. Men vi skal i hvert fall vise dere hvordan dere gjør det. Det her en utrolig god sommerdessert. Jeg og Pia er veldig glad i den her om sommeren. Og som sagt så trenger du to ingredienser, og det du trenger marshmallows, og så trenger du noe form for bær. Vi har valgt å gå for frosne bær, men vi har latt de tine. Vi har også gått for skogsbærblanding, men man kan bruke hva som helst av bær så lenge man synes det godt selv. Da har vi en liten form her, som vi dytter bæra oppi. Og det her så enkelt at alle kan klare å gjøre det. Så legger vi marshmallows oppå her. Det gjør ikke noe om det ikke dekker alt sammen, fordi at marshmallows kommer til å smelte litt, og kommer til å, ja, ikke renne utover kanskje, men det kommer i hvert fall til å bli marshmallows over hele. Sånn. Hvis man har lyst, så kan man også lage en piebunn som man legger i bånd av det her, for på grunn av bæra og sånn, så blir det blir litt flytende. Men det går helt fint å gjøre det uten. Nå skal den her inn i ovnen på 200 grader, og jeg gir dere beskjed hvor lenge han står inne når jeg ser når han ferdig. Desserten vår fikk 10 minutter i ovnen, og det lukter veldig, veldig godt her nå. Et annet forslag å ha det her over is, fordi det varmt, så isen vil smelte litt, og det flytende, så det vil bli en slags saus. Åh, is. Og det her da, selvfølgelig. Ikke glem det her. Men vi har sett. Nå har jeg bolle her. Det altså, fordi at vi brukte frosne bær, så vil de tine enda mer så fort de går inn i ovnen, og det vil komme en del sånn flytende bærsaft. Vet ikke hva jeg skal kalle det. Men det jo bare til å passe på at man får med seg litt av hvert. Og hvis man ser her, så ser vi det at marshmallowsen har blitt harde på toppen og fått en sånn gyllenbrun farge. Lovely. Det her varmt, folkens, så vær forsiktig. Men så godt. Fikk jeg sånn fin marshmallows-bart nå. Det var vårt forslag til sommerdessert. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner hvis dere vil få med dere mer videoer. Vi legger ut video hver dag. Vi vlogger hver dag, så det mye å følge med på. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!